Hei alle sammen, og velkommen til stua mi. Dette er en veldig annerledes video. Jeg har aldri laget en sånn video før. Og jeg er veldig, veldig nervøs for å lage den. Fordi jeg skal snakke om veldig personlige ting som... Og jeg vet ikke helt hvordan jeg skal snakke om det, og jeg blir sliten av å snakke om det. Og jeg har allerede filmet inn denne videoen. Men jeg bare fant ut at det var så mye jeg ikke fikk sagt som jeg hadde lyst til å si. Og jeg vil bare filme den igjen for å få med meg alt. Dette skal være en video om kjærlighetssorg. Og hva for eksempel jeg har gått igjennom. Og litt sånn tips om hvordan det er å komme seg over det. Og hvordan man burde kanskje komme seg over det. Fordi jeg husker at når jeg har gått igjennom kjærlighetssorg, så hjalp det veldig at noen hadde det samme følelsene som meg. Og det hjalp veldig at Therese Lindgren lagde en video med kjærlighetssorg, hvor hun snakket ut og sånt. Og det bare, det hjalp meg skikkelig da. Så jeg har vært så redd for å snakke om det her, på grunn av at jeg vil ikke at det skal slå tilbake på meg, på grunn av personen det gjelder. Og så er det sånn, men herregud, jeg har jo vært igjennom det. Jeg har vært igjennom det. Om jeg kan hjelpe dere med det samme, så er jo det bare helt amazeballs, liksom. Derfor så har jeg valgt å snakke om det her. Og derfor så vil jeg snakke om det, fordi jeg vil at andre skal på en måte kanskje føle litt trøst i det jeg sier. Få råd, hjelp, eller bare ikke føle seg alene da. Så, jeg har hatt ett langt forhold, eller et ordentlig forhold, som var en kjæreste som var til 2 år. Det er ikke den kjærlighetssorgen jeg snakker om nå, for den kjærlighetssorgen hittet ikke hardt, om det går an å si. Det var et veldig sånn clean brudd, føler jeg, fra min side hvertfall. Mens det her er noe jeg snakket om tidligere, hvor det var et forhold som ikke var kjæresten min. Fordi vi var ikke kjærester, men vi var sammen, om det er mening. Det var oss to, men vi var ikke kjærester. Og jeg synes det er så jævlig dritt å snakke om det, for jeg blir så irritert av å snakke om det i tillegg. Det er sånn... Bang, bang, bang. Ok, så i 2018 så fant jeg tonen med en gutt, og jeg har ikke lyst til å sitte her forresten og snakke dritt om han, selv om det er veldig mye dritt å si, for å være helt ærlig. Jeg skal ikke snakke dritt om han, men at jeg sitter her og snakker om mine følelser og mine erfaringer i det forholdet er ikke feil. Så lenge jeg ikke snakker, snakker personlig om han, liksom nevner navn, sånne ting, og bare er direkte slem med han, så gjør jeg ikke noe ulovlig eller gjør noe feil i det hele tatt. Jeg må få lov til å sitte her og snakke om min kjærlighetssorg og hva jeg har vært igjennom uten at en person skal på en måte bestemme hva jeg skal legge ut og ikke. I 2018 så ble jeg involvert med en gutt som, jeg vet ikke, han var bare sykt spesiell. Han er en sånn fjern og rar og spesiell og søt, og alt det der er charmerende. Han tok meg med veldig mange steder, viste meg ting. Vi satt liksom ikke bare hjemme og så på Netflix. Det var liksom som om det var en slags film for meg, fordi jeg hadde aldri vært med om en sånn gutt før, som var så mystisk og spennende på samme tid, men samtidig så var det så gøy og spennende og så pirrende. Og det var nok derfor jeg falt for ham, fordi at det var noe nytt, det var noe spennende, det var ferskt, det var liksom... Dette hadde jeg aldri opplevd før da. Det var bare det var bare et eller annet med han som skilte han fra andre gutter. Det var spenning liksom. Så det her var da når jeg var russ og russetida mi, så fant vi tonen, og så bare utviklet det seg til at det ble liksom en rutine at vi så sammen et rulling som regel, og så bare fortsatte det etter russetida. Og det her forholdet, jeg vil kalle det et forhold, fordi jeg var personlig, jeg hadde følelser, jeg var forelsket, så for meg så var det der et forhold, selv om vi ikke var kjærester, men man hadde jo et forhold til hverandre. Vi hadde noe da, fra alle andres side så det ut som at vi var kjærester. Det var som at vi var sammen, bare at vi ikke var sammen. Og dette varte liksom nesten et år, om jeg kan si det sånn. Det varte ganske mange måneder fra russetiden til nesten vinteren. Men det var litt av og på og opp og ned. Og jeg var sykt forelsket, men jeg ville jo ikke innrømme det. Det er det som er problemet, at han ville jo ikke noe mer enn venner med fordeler. Men jeg husker at jeg sa nei til han rustet, at jeg skal ikke ha noe fuck friend, det gidder jeg ikke igjen. Fordi jeg hadde allerede erfaring med det, og jeg ville ikke gjenta et fuck friends forhold, fordi det var ikke meg da. Jeg trodde jo at han ville noe mer med meg. Jeg hadde jo et håp hele tiden om at vi skulle bli kjærester, fordi jeg vet ikke, jeg hadde det så... Jeg var så forelsket av han, jeg var så blind. Og så etter hvert, når vi hadde vært med hverandre i en periode, så liksom begynte det å komme opp at jeg skjønte at han ville jo ikke noe mer. Han hadde til og med snakket om det, eller han liksom nevnte det for meg, men jeg var sånn... Vet ikke helt om jeg tror på det liksom, så det var min skyld at jeg hele tiden egentlig visste at han ikke ville noe mer enn venner, men samtidig så hadde jeg også sagt at jeg ville ikke ha fuck friend. Så jeg synes bare det var veldig merkelig da, at vi var sammen hver dag nesten, hele tiden overnatta oss hverandre, nesten hver natt, det var oss. Jeg gjorde alt for den gutten liksom. Greia med meg er det at jeg ble
sjukt bikkje før. Jeg vet ikke nå, fordi jeg har ikke involvert meg med noen etter det der. Men før så var jeg skikkelig bikkje, som betyr det at jeg bare gir opp identiteten min, og så bare legger jeg meg flat og gjør alt for den parten. Eller partneren. Så jeg gjorde alt, egentlig. Jeg var alt for dumsnill, og fordi at jo mer jeg kunne på en måte kjøre rundt på han, eller jo mer jeg kunne hente han, jo mer jeg kunne gjøre ditt noe datten for han, jo mer jeg kunne være med han, det legger jeg ikke på han i det hele tatt. Jeg legger ikke på han at jeg fortsatt drev og holdt, at jeg ikke var ærlig med han om at jeg hadde følelser. Jeg gadd jo ikke innrømme det for meg selv. Jeg blodnekta inni meg om at jeg hadde følelser, og at jeg var forelsket. Jeg ville ikke, fordi at jeg skjønte at så fort jeg hadde sagt det til han, eller så fort jeg hadde begynt å innse det selv, så var det greiene over, og jeg ville jo ikke slutte å være med ham, fordi jeg var jo forelsket i han. Jeg ville jo, alt jeg ville var å være med ham. Så det er min skyld at jeg valgte å gjøre det på den måten. Så det var jo, jeg lurte jo meg selv til å bli såret, det sier seg jo selv. Men å ikke ville være sammen, og ikke føle det samme er en ting, men å behandle et annet menneske som søppel, det tolererer jeg ikke. Så den delen med at han ikke likte meg tilbake, bla bla bla, at han bare ville være venner og sånt, det er helt greit. Det er min skyld at jeg ikke fortalte at jeg gikk så lenge da, og drøyde det med å bare sprekke og si jeg liker deg. Så lenge, det var min skyld, fordi jo lenger jeg ventet med det, jo mer knyttet ble jeg til henne, og jo vondere kom det ut til å gjøre når han sa at jeg føler ikke det samme for deg. Og jeg synes bare det var så rart hvordan vi kunne være sammen så mye, og på en måte oppføre oss som at vi var et par, men samtidig så ville han ikke noe mer. Jeg synes bare det var så rart oppi hodet mitt. Jeg var jo blind, selvfølgelig. Man blir jo blind av kjærlighet. Så det er en annen ting. Men å behandle et menneske med så lite respekt, og bare null sympati for et annet menneske, null toleranse inni her. Jeg tolererer ikke. En ting er liksom å bli såret for at en person ikke liker deg tilbake. Det er greit, det går fortere over. Men når i tillegg da blir behandlet, i mine øyne, veldig dårlig, at jeg endte opp med å være så sinnssykt usikker på både meg selv og det greiene der, at jeg hele tiden følte jeg måtte bevise for han at jeg liksom var trofast, jeg gjorde ikke noe dumt, jeg var bare han, det var bare han oppe i hodet mitt, selv om han ikke ba om det. At jeg lå så mange netter og gråt, og var så lei meg, og usikker og redd, i det greiene der, fordi jeg var så redd for å miste han. Jeg var så redd, og alle hans meninger ga. Alle hans meninger betydde alt for meg. Som han syns, for eksempel da, sier at han syns at øyevippene mine var stygge da, så kunne jeg godt hatt meg liksom. Fordi så mye brydde jeg meg om hva han mente om meg og de ting. Og det kan ikke han noe for. Jeg vet jo det, det er sånn jeg er. Men jeg bare kan ikke forstå. Jeg kan virkelig ikke forstå hvordan man kan behandle et annet menneske som søppel, og bare la ljuge så mye til et menneske du tydeligvis skal være glad i. Jeg er ikke dum. Åh, jeg føler at jeg ikke greier å kontrollere meg i den videoen her, at det her bare blir at jeg kommer til å klippe ut så mye. Ikke misforstå, jeg forstår hans synspunkt. Hvis han ikke ville ha en kjæreste, så forstår jeg hvorfor han på en måte ikke var trofast. Men det jeg ikke forstår er det at når man har en avtale, og man vet jævlig godt at denne andre parten blir knust hvis du gjør det, og så gjør du det, ljuger om det, tror at jeg bare jatter med og tror på det du sier. Og så etterpå er det min feil. Fordi jeg har formaset det. Eller jeg er i veien. Eller jeg er der hele tiden. Eller jeg greier ikke å høre. Eller jeg bare gjør det. Eller jeg bare gjør det. Og alt jeg gjør er feil. Jeg forstår han også. Men jeg bare skulle ønske at det gikk an på en måte å snakke lettere om det. Og at han kanskje hadde, at det da hadde vært bedre kommunikasjon da. Hvor vi bare var ærlige om ting. Fordi det hadde spart på meg for så jævlig mange tårer, og det hadde spart han for å gjøre ting uten å, liksom, uten å si fra først, eller bare sånn, vet du hva, jeg er lei av det. Bare gå. Da kunne han ikke bare sagt det. Jeg har prøvd å spille inn den videoen her så transparent som mulig, nei, så filtrert som mulig, hvor jeg filtrerer ting som har skjedd og følelsene mine, fordi jeg er redd for at det blir drama llama in the club, you know. Men jeg kan ikke sitte sånn og skjule konteksten, og så bare, da hadde ikke dere forstått noen ting. Jeg vil at dere skal forstå at i mine øyne og mine følelser, så var det forholdet der, den tingen der, det, den opplevelsen der, var utrolig vond for meg, og det har såret meg så jævlig. Jeg har ikke hatt så lite tillit til et menneske i hele mitt liv, og jeg har ikke følt meg så svikta og betrayed som jeg har gjort. Jeg hadde ikke gjort, og det er sånn, det mener jeg, hadde ikke gjort et fucking shit for å fortjene det. Om jeg får maset det, hvis jeg får klenget det, synes du det er en god nok grunn til å bare ta
ta hjertet mitt, eller lungene mine, eller bare ta hele meg og kaste meg i søpla, liksom? Er det en god nok grunn? Jeg har så mye sinne, så mye hat inni meg for akkurat det greiene der, på grunn av jeg har aldri opplevd noe sånt før i hele mitt liv, hvor jeg har følt meg så jævlig hjelpesløs og så jævlig lite verdt. Og jeg mener da at ingen fortjener det, og... Fordi det gjør noe med et menneske, hvordan man blir av å på en måte gå igjennom noe sånt. Det var fint, det opplegget der, holdt jeg på å si, i 2-3 måneder, til det ikke gikk fint. Og når man er blind og forelsket, så gjør hjernen et eller annet av seg selv. Den filtrerer alle de vonde minnene og fjerner det, mens du bare sitter igjen med det gode. Så du ser ikke selv at du kanskje burde på en måte stoppe det du driver med akkurat nå. Hadde jeg sett det selv, sånn som jeg ser det nå, så hadde jeg løpt for lenge siden. Eller bare avsluttet det, så jeg bare sparte meg selv for både smerte og bli såret, dårlig stemning, krangler, eller liksom null kontakt nesten. Hadde spart meg for så mye, men en ting jeg ikke hadde fått av å gå gjennom det, er erfaring. Og den er jeg jævlig takknemlig for å ha fått. Jeg hadde ikke vært så sterk som jeg er nå. Jeg hadde ikke visst hvilke røde lys man skal styre unna, hvis ikke det hadde vært for den erfaringen der. Ja, jeg hadde kanskje ikke blitt så kald som jeg blitt. Men jeg trenger å være litt kald akkurat etter det som har skjedd. Jeg vet at folk dabber, jeg vet at folk på en måte opplever vold og helvete. Og jeg har alltid vært en person som... Jeg blir egentlig ikke så lett såret fordi det går så fort over. Hvis det har vært noen guttegreier tidligere, så har det på en måte gått over så fort. At jeg ikke har rukket og vært så veldig lei meg egentlig. Det har liksom vært maks en måned hvor jeg har vært lei meg. Men det her sitter fortsatt igjen. Og det er nok mye grunn til at jeg forstår ikke grunnen til at det ble som det ble. Eller jeg forstår ikke hva. Og jeg hele tiden har tenkt, hva er det jeg har gjort gærent? Hva er det jeg har gjort gærent? Hva er det med meg som er gærent? Men det er ingenting som var gærent med meg. Og det må du heller aldri tenke at det er noe gærent med deg. Nei, det er det faen ikke. Det er noe gærent med den personen du er med, som ikke ser hvor mye du gjør for den. Og hvor mye du er der for det mennesket, uansett om han vil det eller ikke, eller hun, eller hvem det er. Det som jeg føler, jeg bare må ta konsekvensene som kommer av å legge ut denne videoen. Jeg vil heller det, enn at dere ikke skal vite hva dere skal gjøre, eller at dere ikke skal, på en måte, vite om det her. Jeg liker ikke å snakke dritt om han, og det gjør jeg ikke heller. Jeg snakker dritt om det, og i det så var det rav. Og mine følelser er de jeg har sagt. Jeg følte meg worthless, er det det heter. Jeg følte meg som et null. Jeg følte jeg hele tiden måtte toppe meg selv. Jeg følte jeg bare måtte... Ja, ok, i morgen så slutter jeg med AC. Men da var det noe annet som var gærent. Nei, men da slutter jeg å klenge så jævlig. Nei, men da var det noe annet som var gærent igjen dagen etterpå. Åh! Bare fucking si! Jeg gidder deg ikke mer! Pelle ut av huset mitt! Fikk ha det her! Det hadde vært mye bedre. Så grunnen til at jeg ikke er noe interessert i noen gutter... Altså, jeg har prøvd å lure meg selv da, til å tro at... At jeg trenger en gutt, og jeg prøvde å lure meg selv til at nei, men ja, det var en dårlig uke. Det er sikkert fordi jeg er mensen, at jeg ikke føler at jeg har lyst til å på en måte hukke med noen gutter eller ditt noe. Jeg har faen ikke lyst. Jeg har fått så jævlig avsmak etter det der, og jeg har aldri, jeg har alltid vært clean, guttegæren, og en flyfille uten like, følge pappa. Men nå så har jeg bare, nei, vet du hva. Jeg skal være meg selv, og jeg skal henge med meg selv. Og det er faen meg bra. Det er ikke sånn at jeg skulle ønske jeg aldri var i det på en måte forholdet der, fordi jeg har lært veldig mye, og det var mange fine stunder også. Det var jo ikke bare møkk, det skal jeg jo ikke si, for da hadde jeg selvfølgelig løpt. Men det var liksom ting som veia opp imot verdier, og da kjente jeg at når det går utover psyken min, så er det for det første så er jeg ikke klar for å være med noen. For det andre så er ikke det her rett person for meg uansett. Og jeg var klin kokos, det skal jeg bare si. Jeg ble lei meg hvis han skulle være med gutter. Jeg var lei meg hvis ikke han ville være med meg. Fordi jeg ble så jævlig obsesst med han at jeg greide ikke å liksom slappe. Og det har også noe med det at når ikke du stoler helt på en person, så blir man automatisk litt sånn sjalu på en måte. Jeg er virkelig ingen sjalu person. Det kan du spørre den ordentlige eksen min om. Når man ikke har tillit, så blir man litt koko. Hvertfall når det er jeg som ikke sitter med kontroll, så blir jeg
koko bananas. Jeg overtenkte sånn faen. Altså, det var mange kvelder jeg ikke fikk sove, altså, fordi jeg overtenkte. Og det er så utrolig slitsomt å overtenke deg i hjel. Jeg gråt mye alene, for jeg var så usikker. Og du burde jo egentlig bare skjønne der at men det er ikke riktig fyr for deg, liksom. Du fortjener bedre enn å være så på tuppa, liksom, hele tiden. Jeg avslutta det til slutt. Det var liksom frem og tilbake, av og på, mye krangling. Og jeg var lei meg, følsom, og jeg kan ikke noe for det. Jeg får sånn vondt i magen av å snakke om det, og tenke på at jeg skal redigere det her, fordi at jeg er så jævlig redd for å si noe feil, og for å bare det er jævlig vanskelig, fordi jeg er ikke en person som får så lett vondt av ting. Jeg er ikke en person som tar så, altså syns at ting er vanskelig. Da skal det faktisk være noe som faktisk gir mening oppi huet mitt, da. Noe som er faktisk å reagere på, eller noe å faktisk være lei seg for. Jeg griner aldri av filmer. Jeg griner ikke i begravelser, nesten, fordi jeg får det faen ikke til. Jeg greier ikke å vise det. Og da når du bare åpner deg opp for et menneske, og så går det åt helvete, så er det bare flaut å sitte der og grine, liksom. Problemet etterpå var det bare at det var så mye greier etter det som gjorde at det var så vanskelig for meg å komme meg over han og gå videre, fordi han alltid var der, liksom. Han var alltid i livet mitt, og alltid rundt omkring. Det var umulig å ikke høre om han. Det var umulig å nesten ikke møte på han. Han var overalt på telefonen min, og jeg kunne godt blokka han. Det kunne jeg sikkert gjort, men det er bare sånt får ikke jeg til. Og jeg på en måte var litt sånn jeg trodde jo at jeg var gæren. Men det er absolutt ikke sant. Hvis noen forteller deg det, eller hvis du tenker det, så bare nei. Og jeg syns det er jævlig flaut at jeg har hatt kjærlighetssorg over en jeg ikke engang har vært kjæreste med. Jeg syns det er flaut. Jeg syns det er egentlig jævlig vanskelig å holde seg saklig nå, fordi jeg blir så illsint inni meg. Og jeg bare blir sånn tom og sliten av egentlig å tenke på det. Fordi nå er jeg ferdig med, på en måte, sørginga. Jeg har ikke kjærlighetssorg lenger. Nå er det bare sånn etterarbeid, holdt jeg på å si, hvor ja, følgene har blitt at jeg har blitt helt annerledes, da. Jeg har blitt et stikk motsatt av hva jeg var før. Jeg har jo blitt antigutt. Guttegal. Og jeg syns det er bare enda mer vanskelig å la folk komme nær meg, spesielt gutter. Jeg syns det er ekstremt vanskelig å kunne stole på folk. Jeg syns bare generelt ting har blitt vanskeligere fordi at jeg har på en måte fått trust issues, og jeg visste faen ikke hva det betydde før jeg faktisk fikk det, fordi jeg syns det er jævlig vanskelig, altså. Jeg kommer til å klippe dritten ut av denne videoen, jeg bare veit det. Kjærlighetssorg er herk. Og det var ikke før et år til et halvt til et helt år etter at jeg skjønte at det er kjærlighetssorg jeg går igjennom nå. Jeg var forelska. Ikke sant? Jeg gadd jo ikke å innrømme det. Jeg følte meg så svak hvis jeg sa det. Jeg ville være tøff og være sånn nei, jeg likte den ikke engang. Ikke sant? Og det som hjalp meg å komme igjennom kjærlighetssorg, var bare å være masse med venner. Jeg syns det er vanskelig å si fra til vennene mine at jeg har det dritt, fordi jeg vil ikke på en måte bruke tiden dem så at de skal sitte der og taste og ringe og holde på å bruke tida deres på meg. Men hvis vennene dine ikke har tid til deg når du har det vondt, så er det ikke heller vennene dine. En ting er hvis de er i liksom bursdag og ikke kan snakke, men liksom mennesker som så fort skal prate om seg sjæl med en gang du drar opp et tema du vil snakke om, som gjelder deg og hvordan du føler deg, så skal de bare snakke om seg sjæl. Klapp igjen! Vil ikke vennen snakke med deg om det, så er det ikke vennen din. Så enkelt er det bare. Venner skal stille opp for hverandre uansett hva. Kjærlighetssorg. Jeg syns det er så dritt at det har blitt kjærlighetssorg er jo så normalt, men jeg føler at det nesten er blitt sånn at folk ikke tar alvoret i en ekte kjærlighetssorg. At folk er bare sånn ja, det går over. Ja! Det går over til slutt, men skal jeg faen meg gå et år til eller to år med det og føle på det samme hver dag? Jeg er kjempeheldig som har kommet meg dit jeg er i dag. Altså, fy faen, jeg er stolt av meg sjøl. Jeg skal ikke si at det der jo, det ødela meg, men samtidig så gjorde det meg sterk, så jeg er jævlig glad for at det skjedde. En annen viktig ting å gjøre er å ta avstand. Jeg veit det er dritt, jeg veit det er vanskelig fordi du fortsatt er litt småblind. Men når du først har gjort det, så er det noe av det beste som skjer i den prosessen. Fordi det er da du begynner å komme deg. Det er da du begynner å komme deg over han, hun, den. Og det er da du på en måte greier å ha det gøy uten å tenke på hva han gjør hele tiden, eller hun gjør hele tiden, eller hvor den er, eller liksom bare bry deg så mye. En annen ting som hjelper for å komme over kjærlighetssorg,
er å ha en rutine. Jeg vet det er vanskelig at når du har en vanlig hverdag med en annen person, du er vant til at den personen er i hverdagen din og rutinene dine, så er det ekstremt vanskelig å bytte rutine. Vi mennesker er vanedyr, vi liker ikke å prøve noe nytt. Vi liker ikke å gå ut av rutina vår. Du må bare tette igjen det sorte hullet i hverdagen din med sement og bare tenke, nei, det skal ikke være noen andre her enn meg. Og hvis ikke, hvis du føler så mye på det, eller hvis du føler veldig på det, så inviter en venninne til å bo med deg, eller være med deg. Sånn at du på en måte fyller ut et tomrom i starten. Døgnrytme og sånt er sykt med å si, fordi at kjærlighetssorg kan jo utvikle seg til depresjon, og om du da på en måte følger hverdagen til en deprimert person, som er for eksempel å stå opp sent og legge seg sent, og, altså sånne typiske ting som kan fremprovosere depresjon, så kan det jo skje. I min prosess, så altså nå sier jeg det jeg har lært av. Jeg brøt ikke kontakten og tok ikke avstand i starten. Jeg lå oppe lenge om nettene, for jeg fikk ikke sove, og sov til langt på dagen, kjempelenge. Døgnrytmen min var helt fucked. Og altså, livet mitt generelt er helt annerledes enn det var i fjor og i 2018. Ja, i fjor og 2018. Så jeg er veldig glad for at jeg på en måte har funnet det igjen. Og så er det viktig å bare føle seg bra. Altså, sminke seg, pynte seg, kjøpe nye klær, jeg vet ikke, bare føle seg ny og fresh, og bare tenke, nei, vet du hva, fy faen, jeg er så jævlig bra, jeg. Og den som får meg, den er heldig. Nå skal jeg ha en ny start, kanskje klippe håret, farge håret, gjøre noe nytt, og bare fucking føle deg selv. Det er så viktig. Det er klisjé, men det er viktig, og du gjør noe med det. Fordi, in the end of the day, you will realize that you are the bigger person. Ta selfier, bare legg ut bilder av deg selv, bare vis den drittsekken eller drittungen eller jenta eller gutten eller hva, at se på meg, se hvor råleker jeg er. Don't you forget you're the one who left me. Hvis Tinder er aktuelt for deg, så last ned Tinder. Det er en fin måte å bare ha tidsfordriv på, sjekke hva som er der ute, tulle litt, bare ha det gøy. Du trenger ikke å se på Tinder som et sted du må snakke med noen, eller du må møte dem. Jeg har ikke møtt en pikk fra Tinder, og det funker veldig bra. Og kanskje få deg nye venner, og hvis du vil, dra på Tinder-dates, hvis du er klar for det. Bare sånn, møt andre, snakk med andre, ikke la han være den eneste gutten eller jenta du liksom gir oppmerksomhet til. Ikke la den personen være den eneste oppi hodet ditt. Fokusere litt på andre mennesker. Det er spennende. Ikke se tilbake på bilder og videoer. Ikke se tilbake på sånne der Snapchat-minner og tenk, åh, vi hadde det fint. Nei, for da er det hjernen din som fucker med deg igjen. For da tror hjernen din at her var alt fint, det er ikke fare. Det er det dummeste du gjør. Altså, bare slett alt egentlig. Eller bare legg det inn på en harddisk, slett det fra telefonen din. Og så om du har lyst til å se på det når du blir eldre, så dra opp harddisken liksom, men det er ikke noe vits å ha det liggende der og irritere deg. For meg så hjelper det å være jævlig forbanna. Jeg kommer lettere over mennesker som gjør meg sinnssykt forbanna, og jeg bare er sure på, fordi om jeg bare hadde vært kompis og fortsatt å ha en god samtale, så hadde jeg aldri kommet over det. Det er liksom ikke for lenge etterpå jeg heller innrømte for meg selv at det var kjærlighetssorg, og at jeg var forelsket og hadde følelser, fordi jeg benekta jo det lenge. Det hjelper egentlig bare å være sur inni hodet mitt på denne personen, og bare vit verdien din. Du er ikke den du er på grunn av et annet menneske. Du er ikke den du er med det mennesket fordi det er det mennesket som gjør deg til den du er. Du er du, og du er flott som du er, og du trenger ikke en person for å få deg til å føle det. Elsk deg selv før du elsker noen andre, og det er jævlig viktig faktisk, og jeg har faktisk, jeg lever faktisk for det ordtaket, altså. Det er jævlig word. Og det siste er, føl deg sexy. Jeg synes kjærlighetssorg bare er jævlig viktig å prate om, fordi ja, det er normalt, og ja, alle opplever det, men fy faen, it hurts like a motherfucker. Og derfor er det fint om jeg da kan hjelpe noen med denne videoen der, og bare hjelpe dem litt på veien, eller kanskje få dem til å tenke på noe annet. Og om du går gjennom det nå, så er jeg veldig lei meg, men du kommer gjennom det, og bare rett frem. Ikke gå tilbake, ikke en svipptur innom. Bare kjør rett frem og kom deg over det. Fordi det hjelper ikke å bare ligge litt med eksen her og møte eksen litt der, og nei, det går ikke. Jeg vet ikke helt hvordan denne videoen her ble. Jeg føler det ble mye sinne, mye irritasjon og mye jeg kommer til å klippe bort, fordi jeg ikke greier å holde meg saklig når jeg er
sur og lei meg. Jeg vet ikke hvem som trengte å høre det her, men jeg håper du satt pris på det. Jeg håper noe av det hjalp, og jeg håper at du har det bra, og om det ikke går bra akkurat nå, så går det alltid oppover i motbakken. Jeg vet egentlig ikke hva jeg føler. Jeg føler meg litt sånn fortapt og litt sånn Og det er ikke sånn at han er en sånn svart ulv som bare har kommet og ødelagt livet mitt. Nei, da man møter på mennesker som ikke alltid vil deg godt, og man møter på mennesker som man krangler med og har intriger med og oppstår konflikter med. Men det betyr ikke at den personen former livet ditt. Og betyr heller ikke at han eller den er en dårlig person, selv om det ikke funket mellom dere. Det er sikkert mye bak det som man ikke vet. Sånn er det, men jeg snakket bare fra mine erfaringer og mine følelser, og de er aldri feil. Følelsene dine er aldri feil. Sånn er det. Så vil jeg egentlig bare takke for meg. Jeg er jævlig tørr i munnen, og nå skal jeg spise middag før jeg går på veggen. Så tusen takk for at du så på denne videoen. Og nå er jeg litt flau og litt sånn ferdig. Håper i hvert fall at du vil abonnere på kanalen hvis du liker innholdet mitt. Og så snakkes vi egentlig i min neste video. Ha det.